Hei, dette er en ny video. Velkommen. Vi har tenkt til å lage en video, ikke sant, mamma? Ja. Og vi har tenkt å gjemme bøker rundt, og de som får den, får den. Helt gratis! Vi skal gå og se tilbake i morgen om bøkene ligger der eller ikke. Hva sier du? Der er en gang mot en kjøkken. Kjeden litt mens. Kanskje det er noe du vil gjennom bort? Eller hvor vil du egentlig gjennom bort? Det er egentlig det som du vil gjennom. Bare ta det litt på den. Sånn. Sånn, det er nok. Jeg tror det er nok. Sånn. Det blir bra da. Oi! Vi har gjemt en bok der! Men da går vi ned igjen, for det gjemmer en ny bok.
sokkene mine. Du kan for eksempel lukke en postkasse. Ja, det er gøy. Det er inne i postkassen. Du kan vel legge den ved siden av deg, liksom. Vil du det? Kanskje vi blir selv til andre sted først. Vi kommer til dit. Nå har det gått en dag til torsdag, og nå skal vi lete etter bøkene som vi la der. Og så får vi se hvis de er tatt eller ikke. Ja. Var det her, jenten? Ja. Eller var det kanskje? Boka er borte! Kult! Yay, boka er borte!
klokka står der fortsatt. Det betyr at ingen har tatt den. Siden i går. Men kopper kanskje ta den. Den er borte. Den er borte. Boka er borte, som jente. Baby! Oi! Boka var borte likevel. Den er borte. Borte, borte, vekk! Boka, boka, boka! Den er borte! Boka er borte! Nå er du kan si det. Nå er vi ferdig. Nå er alle bøkene funnet.